Barnet har jo selvfølgelig behov for stabilitet og ro rundt seg for å kunne utvikle seg. Men det er jo et dilemma, dette her med foreldre og hvordan de møter barnets behov for å slå seg til ro i fosterhjemmet. Mange foreldre vil jo kanskje streve litt med å la barnet slå seg til ro, fordi det vil bli et argument som barnevernstjenesten bruker. Hvis barnet knytter seg til fosterhjemmet, så er det i seg selv et argument for å ikke for eksempel føre barn tilbake igjen, at nå har de etablert seg og tilknyttet seg en ny fosterfamilie. Ja, jeg forstår at du er forbannet. Hvis de ikke gjør det, så vil det jo bli brukt mot dem at de ikke er i stand til å ta et skritt tilbake igjen og ta barnets perspektiv og la barnet slå seg til ro. Så her er det liksom uansett hvilken av de alternativene du velger, så blir det faktisk brukt imot deg. Selv om alternativ 1, å la barnet slå seg til ro, vil vise at foreldrene er nettopp i stand til å ta et skritt tilbake og sette barnets behov i fokus. Dette med å slå seg til ro, det handler jo om tilknytning. Er en tilknyttet noen, så føler en seg trygg. Og derfor er det noe som man gjensidig må jobbe med. Hvordan skal jeg oppleve at barnet mitt føler seg trygg hos meg, hos fosterfamilien der? Dette handler veldig mye om barnets egen utvikling. Utvikling i identitet og i selvforståelse, og hvem man selv er. Barns erfaring fra egen familie kan i mange tilfeller være preget av nettopp utrygghet og mistillit til voksne. Uansett om barna er små eller store, så vil dette påvirke deres prosess i å slå seg til ro i fosterhjemmet. De små barna de har jo særlig behov for å etablere en god tilknytning til fosterforeldrene. Mens de litt eldre barna så vil de ha noen erfaringer med seg som kan være utfordrende i det å etablere og få en god relasjon til fosterfamilien. Ja, noen barn har en utrygg tilknytning til foreldrene sine. Men det motsatte kan også være at de har for så vidt en trygg tilknytning. Og da er det foreldrenes oppgave ofte å hjelpe barnet til også å få en trygg tilknytning i fosterhjemmet. Eller de som skal ha barnet i den daglige omsorg videre. Jeg er så glad for at du trives. Dette bør ikke være noen konkurranse mellom foreldrene og de andre. Jeg fikk ikke ha noe som helst samvær med dem utenom de 4 timene hver 6. uke, og det kvarteret på telefonen hver 14. dag. Og de trua ungene med at hvis at de prøvde å kontakte meg, så ville det gå utover samværstiden vår. De var veldig strenge på det, altså. Og jeg ser ikke at det kan være godt for noen i det hele tatt. Det var i hvert fall ikke bra for ungene. For de burde fått lov til å ringe og snakke med meg akkurat når de ville, liksom. Overgangsfasen fra et hjem til et annet kan være veldig komplisert for barnet å få ny tilknytning. Noen ganger kan foreldrene være for tett på, og det kan forstyrre tilknytningen til det nye hjemmet. Andre ganger kan man holde foreldrene for langt på avstand, og foreldre blir for lite trukket med. Ja, også ved samlivsbrudd så vil både små og store barn trenge tid til å venne seg til nye familiekonstellasjoner. Mange er redd for at når barna knytter seg til nye personer i nye hjem, så vil det ødelegge tilknytningen til egen familie. Slik er det nødvendigvis ikke. Barn kan godt ha trygg og god tilknytning flere steder.